BP, hvordan skal vi forklare det her? Vi ryker ut av Europa-cupen. Ja, altså det forklarer med at vi møter et bedre lag enn oss selv. Vi egentlig ikke I nærheten, føler jeg. Vi har en ordentlig første gang og kan kanskje få et mål der, men alt I alt så taper vi mot et bedre lag. Ja, hva det vi ikke lykkes med I dag? Nei, altså vi enkelt og greit litt for dårlige på alle plasser. De kvikkere enn oss, de smartere enn oss, de bedre med ballen enn oss. Så vi må trene enda mer. Hvilket kampbilde så du for deg på forhånd I forhold til det du endte opp med? Ja, så vi så jo for oss at de skulle ligge lavt, og vi skulle få en del innlegg, og kanskje få et mål på det, men, og at de skulle prøve å kontre, og det stemte jo ganske bra. Så det var ikke noen overraskelser der, men de var gode. Så. Men så rødt kort, og så kommer målet, det jo ekstra ille, eller var kampen tapt allerede? Nei, altså det var jo ikke tapt, og det jo litt sånn at da faller man kanskje noen prosent I huet, at man tenker at nå har vi virkelig sjansen, og så blir det sånn at vi slipper inn ett med en gang nesten. Det jo selvfølgelig veldig avgjørende, men det skjer jo innimellom. Så. Vi skaper jo mange sjanser. Ja, jeg føler ikke at vi skaper så veldig mange store sjanser, men det tilløp til sjanser flere ganger, og med litt flaks så kan vi jo score det første målet. Vi har jo en 2-3 I første omgang som kan resultere I mål. Men igjen, de var for gode for oss.